Og så i 58 så var det Nordisk Anestesiologforenings møte i Gausdal. Der presenterte Peter Schaffer disse undersøkelsene for oss nordiske anestesiologer, og det var jo noen norske der også da, i 58, det var ikke mange, men... Og vi, som da på en måte så var ansvarlig for dette med Holger Nielsens metode på det tidspunktet, for det var jo også drev med luftveier og ventilasjon, vi tenkte, hva gjør vi nå? For Holger Nielsens metode kan man undervise på hverandre, og det er greit. Alle lærer det. Men hvordan i all verden skal man klare dette med munn-til-munn-metoden? Og jeg kan fortelle at i publikasjonene rundt omkring, så var det veldig motstand mot munn-til-munn-metoden, spesielt i Amerika, hvor de ikke kunne tenke seg i det hele tatt at folk ville gå hen og blåse inn i pasientene med munn-til-munn på ukjente pasienter. Jeg gjorde jo slik på sykehuset mitt at jeg lot legene der få komme opp på operasjonsstuen når jeg hadde innledet narkose på en pasient og ventilere munn-til-munn på disse narkotiserte pasientene. Jeg hadde ikke spurt dem, vi hadde ikke den Helsinki-deklarasjonen den gangen, og de lærte det. Men spesielt så hadde Rogaland Medisinske Selskap hadde møter hver 14 dag, og de hadde møter på Stavanger sykehus, og det var da alle legene i de tilgrensende distriktene var til stede, og det var mange. Og da fikk jeg en pasient inn, det var en gutt på 12 år som skulle reponere et brudd, og han var bedøvet i narkose, og jeg demonstrerte da for dette auditoriet munn-til-munn-metoden, munn-til-nese-metoden, munn-til-maske-metode, maskebag og det hele. Og det ble en veldig vellykket demonstrasjon. Litt senere, altså på den tidspunktet, så ble alle forsøk på livredning med munn-til-munn-metoden, de ble publisert i avisen. For det var nytt, ikke sant? Så det var stadig slike, og det var drukninger gjennomgående, og veldig ofte barn. Og det var ofte i nærheten av brygger, hvor de hadde lekt, ikke sant? Slik at i Norge i hvert fall, så var det tydelig at den vanlige mann og kvinne hadde nær sagt, de aksepterte denne metoden. Dette var noe de burde bruke. Og alle disse tingene, disse gjenopplevningene der, de skjedde altså før utvendig hjertekompresjon ble brukt, for den var ikke introdusert enda. Da dette var dokumentert, da, så fant vi ut at dette burde bringes videre ut. Og vi Norsk Anestesilegeforening fikk anledning til å arrangere et internasjonalt symposium om emergency resuscitation, som vi kalte det, i Stavanger, og det var i 61. Og jeg må si at en anonym donasjon fra Åsmund Lærdal betalte utgiftene til dette. Og vi fikk anledning til å invitere alle leger på verdensbasis som hadde interessert seg for metoden i det hele tatt. Og jeg kan si det var ikke mange, for til sammen i symposiet så ble vi 15 leger. Det var nytt altså, og det var ikke særlig populært.